Ja, Petter. Hei, Petter, det Roger fra Strømmen Bilsenter. Hei. Du, var det på overmorgen du skulle hente den, eller? Ja, så det kommer litt an på hvor heftig jeg blir på jobb. Ja, for nå det meste klart. Ja. Men så har det vært en liten utfordring her. Ok. For han lakkereren skulle sandblåse noen deler her, og så klarte han å sette den i revers ut over ja, bilen din da, når det sto og tørka siste laget der. Ok. Så da ble det jo en del sand da. Ja. Ja. Det var jo ikke bra. Nei, det sitter jo i da, men jeg synes det ser ganske fett ut når jeg står og ser på det her nå. Ja. Men jeg jo lakk nerd, vet du, så hvis det sand i, så kommer det til å irritere dritten av meg. Men det ligger veldig jevnt, altså. Det blir litt sånn sandy look. Ja. Vil du gi deg en sjanse, eller? Nei, han får ikke vårt slipa det bort og så lagt på en ny coating. Nei, det liksom lagt seg sand i hele over hele. Da må vi gå helt inn til bart metall her, altså. Ja. Det blir jo jævlig dyrt, da. Ja. Jeg står og ser på det nå. Jeg synes det ser ganske fett ut. Det blir litt sånn matt, og så når du tar på det, så blir det litt sånn... Hånda henger litt igjen, da. Ja. Nei, det... Jeg synes ikke det høres bra ut, nei. Nei. Hva synes du vi skal gjøre med det? Nei, det en fordel hvis det hadde blitt rettet opp i da. Det går jo ikke det ut. Mm? Det går ikke. Nei, det tror jeg blir vanskelig. Tror heller du bør tenke at dette kan bli en kul ny look. Ok. Du kan jo få litt avslag på jobben eventuelt da. Ja. Hvis vi slår av en 3-4% siden du ikke hadde bestilt akkurat sånn. Ja. Nei, det... Ja. Skal vi si at vi enige om det? Nei, det høres ikke kjempebra ut, meg. Det gjør det ikke. Jeg skulle ønske du kunne se det, for jeg synes det, og når jeg kjenner på det, ikke sant? Vi prøvde å gni en sånn hvitløk på, fant du hva den fin å rive hvitløk og... Jeg skrubber nå her, ikke sant? Jeg skrubber en plankebit bort, og så kan du bruke den til kan pusse en fjøl som blir rund og fin i kanten og sånn. Nei, nå begynner jeg å kjenne igjen en stemme her, vet du. Hæ? Kjenne igjen hva da? Nei, det høres ut som den er P4-karen som ringer meg. P4? Det også greia at det kom litt lakk inn i den radioen, så den sitter fast på P4 nå. Ja, det gjorde det, ja. Og så har jo du en kompis som heter Ulrik, som vet at du veldig opptatt av at den bilen skal bli blankest mulig. Han Ulrik, ja. Han jo også lærling, så han skal bli tatt i drittarbeidene. Skal han det, ja? Ja, han skal han på drittarbeid. Nei.